Gud er kjærlighet. Og det er dette budskapet som vi trenger å fortelle denne verden i dag. Det er en Gud som elsker deg. Og som har gjort alt for deg. Du kan oppleve fred, du kan oppleve glede, du kan oppleve tilgivelse, du kan oppleve kjærlighet fra ham her og nå. Vi gir det rette bildet av Gud. At vi forteller at Gud er god. At Gud, han er ikke ute etter deg for å straffe deg, men han er ute etter deg fordi han elsker deg. Han ønsker å ha fellesskap med deg. Han kom ikke til verden for å straffe deg, for å dømme deg. Det er ikke de triste nyhetene og så videre, men det er de gode nyhetene jeg ønsker å fortelle om. Og en del har fremstilt denne boka som dårlige nyheter. Men jeg bygger det opp igjen. Bygg og håp dine tanker slik at du ser sannheten. Og gi deg noen sannheter som gjør at du kan bli fri. Hei, velkommen til denne slags undervisningen også, som jeg skal ha for deg i dag. Og dette skal både bære kanskje litt både oppmuntrende og også faktisk litt av det formanende, egentlig. Og jeg skal komme inn på hva det vil gå ut på. Men det går ut på det bildet, først og fremst så går det ut på det bildet som vi har av Gud, hvem Gud egentlig er. Og kom Gud for å dømme verden, eller kom Gud for å frelse verden? Og det er et spørsmål som jeg har i denne undervisningen i dag. Og undervisningen i dag er egentlig litt... hva skal jeg si for noe? Det har egentlig ligget meg litt på hjertet å si disse tingene, egentlig. Og jeg sier det litt i andre undervisninger som jeg har på bibelundervisning.com også. Men det er kanskje litt mer sånn konkret i dag. For spesielt på grunn av den situasjonen vi står oppe i verdenssituasjonen som vi står oppe i, akkurat nå, når jeg tar opp dette her, så står vi i en verden i en krise, egentlig. I en unntakstilstand. Og en krise som vi ikke har sett i moderne tid. Og jeg snakker selvfølgelig om dette med koronaviruset som er på fremmarsj, så å si, i verden, og spesielt den vestlige verden nå. Og i forbindelse med det også, så har jeg hørt en del ting som har opprørt meg litt, rett og slett. Så derfor jeg kommer med den undervisningen, eller holdninger som en del kristne har også, og som egentlig har opprørt meg litt grann. Men det som jeg ønsker å si i dag er egentlig oppmuntrende også for deg. Fordi jeg ønsker å ta fatt i noen av de vrangforestillingene kanskje en del kristne har om Gud. Og som de kanskje formidler. For en del, for eksempel, mener dette her at denne pandemien som er, den er sendt fra Gud. Og det er en ting som ikke jeg tror. Og det skal jeg understreke, og det skal jeg undervise litt egentlig også i denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og før vi starter, la meg bare få lov til å si dette her også, at hvis du skulle ønske gir ut en vanligvis, en ukens undervisning, jeg har faktisk gjort det stort sett hver uke siden begynnelsen av midten av 2000-tallet, så har jeg gjort det, og jeg gjør fremdeles det, og det er noe jeg kan gjøre, selv om jeg ikke kan gå ut så mye, så kan jeg likevel gjøre det. Så det er det er i hvert fall en ting jeg kan fremdeles gjøre. Men du kan også lytte på mine undervisninger som jeg har på nettet. Ganske nylig har jeg hatt en serie som handler om dette med følelser, at Gud har gitt oss følelser, så få med deg gjerne dem, og du kan gå på mine sider bibelundervisning.com, eller du kan gå på Apple sin podcast, eller du kan bruke Spotify, og du kan laste ned MP3'er der. Du kan også gjøre det direkte fra mine sider hvis du skulle ønske det. Jeg har også YouTube-videoer. Denne videoen som du ser her nå finner du også på YouTube. Så det jeg skal si til å begynne med, og også hvis du skulle ønske å gi en gave til meg og min familie, og det som vi står i, er ute i Nord-Thailand også, så føler jeg fri til å gjøre det på VIPS 990-354. I kjølvannet av dette koronaviruset, som i talende stund sveiper over denne verden, så har jeg hørt folk sitere skriftsteder om at dette er Guds vrede og straff, og hans straff som han sender over verden i dag, på grunn av deres synd, og så videre. Og kanskje ikke alle sier dette direkte, men en del mener likevel at det er Gud som på en måte står bak,
eller som på måte har sender dig att det han som har har en på måte en overnaturlig vilje med det og att han som står bak det. Og nå sier jeg ikke at Gud ikke kan bruke det. Det tror jeg så absolutt. Gud kan bruke hva som ja, egentlig bruker alle ting. Alle negative ting. Gud kan snu en negativ ting til det positive. Og det også en fin anledning for oss kristne til å fortelle de gode nyhetene. Så jeg sier ikke at det, ikke Gud kan bruke det på noen måte. Absolutt ikke. Jeg tror absolutt at det kommer til å skje en forandring i denne verden og en forandring som vi kanskje ikke har sett før i denne verden. Og jeg tror at det kommer til å være positivt. Jeg tror ikke det kommer til å være nødvendigvis veldig negativt. Jeg tror at vi kristne har et budskap som faktisk kan nå ut til denne verden, og kanskje det vil være et positivt ting som vil skje ut av denne krisen. Og det positivt til jeg en positivt tenker, og jeg ønsker å se et positivt på ting. Og det tror jeg Guds vilje også er at det skal skje noe godt ut av det. Det som egentlig finnen mente for noe ondt, det vil Gud ønske å vende til noe godt. Og slik er det alltid. Slik er det med våre liv, og slik er det også med alles liv egentlig. Gud ønsker å vende det som er negativt til noe positivt. Det er Guds hjerte, og hele tiden og alltid. Men allikevel så er det en del som sier dette her indirekte, at det er Gud som står bak, han som har sendt det, og så videre. Og som jeg allerede har snakket om, så er ikke jeg enig med det. Og jeg skal forklare litt hvorfor jeg ikke er enig med det. Og noen sier ikke dette som sagt direkte, men noen sier at vi må på vegne for eksempel av land og folk og så videre, så må vi på en måte be Gud om tilgivelse for at han skal sende helbredelse og tilgi deres synd og helbrede landet. Og i disse tider så gjelder det for så vidt alle land, for alle land er berørt av dette viruset akkurat nå. Og dette er ofte hentet ut fra skriftsted ifra andre krønikebok, 7-17. Og vi bare siterer det ofte sånn bare, at ja, vi må omvende oss og be om tilgivelse, ydmyke oss, hvis vi bare ydmyker nok og omvender oss, så vil vi på en måte Gud helbrede landet vårt, og tilgi oss våre synd og våre overtredelser. Hvis ikke, ja, faktisk så står det videre også i krønikere her, at hvis ikke det skjer, så vil Guds straff og Guds dom og Guds vrede komme over landet. Og dette er ifra det gamle testamentet. Men allikevel så hører jeg folk sitere dette skriftstedet en hel del rundt omkring. Og det er, jeg vil si at det er å ta det litt ut av sin sammenheng. Og mitt spørsmål er dette gyldig i dag? Er det slik vi skal be i dag? Skal vi be på vegne av folk som ikke er kristne, og be om Gud skal tilgi dem, så at Gud ikke skal straffe oss og straffe dem? Er det slik i dag? Det er mitt spørsmål. Og et annet uttrykk som jeg også har hørt, jeg har ikke hørt det så mye akkurat nå i denne sammenhengen, men jeg har hørt det ofte allikevel. Og dette er fra Ezekiel, der det står at du har kanskje hørt dette uttrykket, i alle fall i karismatiske sammenheng, at vi må stå i gapet. Og det er hentet fra Ezekiel. Ezekiel er en profet i det gamle testamentet. Og i Ezekiel så står det dette her i Ezekiel 22, 30-31. Derfor lette jeg etter en mann blant dem som kunne reise en mur og stille seg i gapet foran mitt ansikt til vern for landet, så jeg skulle ødelegge det. Men jeg fant ingen. Derfor utviste jeg min vrede over dem. Jeg fortærte dem med min harmens ild. Jeg førte deres ferd over deres eget hode, sier Herren Gud. Så det vil si at Gud straffet de for deres synd. Og Gud også sa at han fant ingen. Han fant ingen her til å stå i gapet heller. Og så altså tenker man det, man drar dette inn i på en måte, inn i vår tid, og jeg vil si etter korset, etter det Jesus har gjort, og så videre, og så drar man det inn i vår tid. Og så på en måte så tenker jeg at vi må stå der i gapet, så at Guds vrede ikke skal komme over dette landet, og så videre, over verden, og så videre. Vi må prøve å stå der i gapet, så at ikke Guds vrede vil nå dem, så at ikke Guds straff vil nå dem for deres synd, og så videre. Så tenker jeg at vi må stå der, og det handler om da om bønnen, at vi må om be. Og hvis du bare ber nok, og så videre, så vil vi stå i gapet slik at Guds vrede ikke skal komme over dette landet, eller vårt eget land, eller noe sånt nå.
Og for så vidt nå så handler det for så vidt om en hel verden egentlig, hvis du skal se på det i det skala som dette viruset oppfører seg i på en måte. Så handler det egentlig om at det handler om alle land egentlig. Men det er flere spørsmålstegn som jeg stiller ved disse uttrykkene. Dette med å stå i gapet, dette at vi må på be om unnskyldning på vegne av andre, for at Guds straff ikke skal komme, og så videre. Det er noe som skurrer for meg, når jeg hører disse tingene. Og hvis du tenk litt over det. Mange som siterer dem, og jeg dømmer det ikke som om du har sitert dem eller noe sånt nå. Men jeg vet at mange ganger så siterer vi dem uten at vi egentlig tenker over hva vi sier. Vi tenker at sånn må det være. Det er kanskje sånn det er, for Gud i dag, han er sint. Han er på en måte sint på all ugudelighet og så videre. Så Gud, det er Guds straff. Nå sier jeg ikke at synd ikke har konsekvenser på noen måte. Synd har konsekvenser, og synd i seg selv vil straffe seg. Så jeg sier ikke imot at det ikke er noe som heter synd eller noe sånt. Det gjør jeg ikke. Men jeg tror ikke det er Guds straff vi opplever i verden i dag. Det første spørsmålet jeg stiller er om hvis Guds straff, eller Gud straffer oss og dømmer oss for vår synd i dag, hva var da hensikten med at Jesus kom? Hvis koronaviruset er en straff, koronaviruset er en straff fra Gud, hvorfor da prøver vi å på en måte stå imot det? Hvorfor prøver vi da å finne en kur imot det? Hvis det er Guds straff og Guds oversyn og så videre, hvorfor er Gud mest sint på de som er over 70 år? Det er noe som ikke stemmer. Det er noe som skurrer for meg når jeg tenker på disse tingene her. Hvis ikke Gud har tillit til oss, ikke tilregner vår synd, snakker Paulus om, og tatt straffen for vår synd, hva var da hensikten med at Jesus kom? Hvis Gud fremdeles straffer oss for vår synd i dag, hvorfor kom da Jesus? Hva var da hensikten med at Jesus kom? Hvis Gud straffer oss, hvis ikke Gud har tillit til oss, og så videre, ikke tilregner vår synd, hvorfor kom da Jesus? Hva var da vitsen med at Jesus kom? Hva var da hensikten, egentlig? Tenk litt over det. Og la meg bare komme med en sånn liten en kort undervisning her, og bare nevne noe her. Jeg skal lese noen skriftsteder her. Så vennligst, vær med meg på dette her. Og ikke skru av akkurat nå. Men få med deg det som jeg skal si nå. Fordi av og til når jeg ser på denne livestreamen av og til som jeg har på Facebook, og når jeg ser at med en gang jeg begynner å lese litt for Bibelen, så er det en eller annen grunn, så er det en del som forsvinner fra livestreamen, ser jeg. Men ikke gjør det. Jeg vil anbefale deg til at jeg skal lese noen skriftsteder. Så få med deg disse skriftstedene, for det er litt viktig i denne sammenhengen. Og jeg skal prøve å forklare deg noe her i forhold til det gamle pakt, slik det var i det gamle testamentet, og i det nye pakt, slik det er det i nye testamentet, etter at Jesus døde og oppstod og tok vår synd og straff på seg. Så la meg bare gi litt tid til å forklare deg litt her. Og det var en tid der Gud straffet folkeslaget for deres synd. Men det hadde også sammenheng med, hvis du studerer det gamle testamentet, så hadde det en sammenheng med en pakt som Gud gjorde, for eksempel det startet egentlig med Abraham. Det var en pakt som Gud hadde gjort med Abraham. Og denne pakten, den gikk ut på det at alle dine fiender er mine fiender. Så alle som vil angripe deg, de vil jeg angripe, de vil jeg straffe. Og alle dine fiender er mine fiender. Så alle som var fiender av Israel, alle som var fiender av jødene, de var også fiender av Gud i det gamle testamentet. Men hvis du leser i det nye testamentet, for eksempel Paulus sine brev, så ser det veldig klart at nå er ikke denne pakten slik lenger. Den er både for jøder, den pakten som Gud har med oss nå, som Jesus opprettet. Jesus opprettet en ny pakt, egentlig. På korset så opprettet han en ny pakt. Derfor det kalles det nye testamentet, for det var en ny pakt som begynte. Den gamle pakt, dens tid var over, og den nye pakten begynte.
Og den begynte faktisk ved Jesus sin død og oppstandelse. Og det også faktisk litt viktig å få med seg at den begynte ikke med Jesus sin fødsel, fordi Jesus hadde ikke dødd for våre synder ennå. Men den begynte med Jesus sin død og oppstandelse. Og Paulus gjør det veldig klart at denne pakt som vi har med Gud nå, den handler ikke bare om jøder, men det handler om greker, står det her i Bibelen. Og det er ikke et fiendskap der lenger, mellom jøde og greker, mellom de andre folkeslag og jødene. Og du kan lese i Det gamle testamentet at ja, Gud sendte straff, han sendte vrede, han var, og så videre, over andre folkeslag, fordi han hadde inngått en pakt med Abraham. Men slik er det ikke lenger. I Efeserne 2, 16-19, så står det her at slik kunne han også forlike dem begge. Det vil si, det snakkes også om loven og lovens pakt her. Og jeg har ikke tid til å gå inn på det, jeg har ikke mulighet til det. Så dette er en sånn, i løpet av en 30-40 minutter så er det ikke alt jeg får med meg. Men det står at han kunne forlike dem begge med Gud i en kropp ved korset, ved den drepe fiendskapet. Så det var et fiendskap der. Men han tok hånd om det på korset. Og han kom og forkynte evangeliet om fred for dem som var langt borte, det vil si de som var ikke kristne, de som ikke var jøder, og fred for dem som var nære ved. For ved ham har vi begge adgang til vår far igjennom, i Kristus, menighetens grunnvoll. Derfor er dere ikke lenger fremmede, utlendinger, men medborgere med de hellige, og dere hører til Guds folk. Så det vil si at det handler om er egentlig at jøder og de som ikke er jøder, er i den samme pakten. Den gamle pakten er på en måte ikke der lenger. Jeg bare tar med noen skrifter til her, for å understreke at dette står i Bibelen. I Efeserne, videre i Efeserne, så står det i 3:5-6. Dette mysteriet ble ikke gjort kjent for menneskenes barn i tidligere slekter, så de visste ikke dette her. De visste ikke dette her før Jesus hadde dødd og oppstått. Så det står at dette mysteriet ble ikke gjort kjent for menneskenes barn i tidligere slekter, slik det nå ved ånden er blitt åpenbart for hans hellige apostler og profeter. Det var en hemmelighet som de ikke visste før faktisk Jesus døde og stod opp. Og denne hemmeligheten, det var at hedningene er, det vil si alle de som ikke er jøder, er medarvinger. De hører til den samme kropp og har del i hans løfter i Kristus og i evangeliet. Så vi har alle del i de samme løftene som jødene hadde, og så videre. Galaterne 3:7-8, her er det hverken jøde eller greker, hverken slave eller fri, hverken mann eller kvinne, for dere er alle en i Kristus Jesus. Så alle er en i Kristus Jesus. Det er ikke et skille lenger mellom jøde, mellom greker, og vi. Så det er veldig klart utenfor disse skriftstedene. Og det viser oss hva som egentlig er den nye pakt. Det vil si det som Jesus opprettet på korset da han sonet for vår synd og tilgav våre synder, og den gjelder ikke bare for jødene, men også for alle mennesker. Og noen vil argumentere med det at jo, du har rett til det, Tore, du har rett til det. Det er rett til det, det står jo her. Og det stemmer. Men nå handler det om på en måte, om du har de kristne, det er liksom på en måte Israel nå, så det er det alle de kristne. Men så har du de andre her borte som ikke er kristne. Og de på en måte, Gud dømmer ikke oss, han ønsker ikke å dømme oss, han dømmer ikke oss for vår synd, han er ikke vred på oss på en måte, eller en del kristne tror at Gud fremdeles er vred på oss hver gang vi synder, men allikevel så tenker man at dette her er oss, og dette er dem. Og så Gud er ikke vred på denne gruppa, men han er vred på den andre gruppa, fordi de er ikke blitt kristne enda, de er ikke kristne enda. Og det er en tankegang som mange faktisk også har. At det er dem og oss. Gud elsker oss, men Gud hater dem. Og det er derfor vi må på en måte be for dem, så at det ikke Gud vil, Guds straffer komme over dem. Og hvis du tenker i den gamle pakt, så var det slik. Da var det Israel mot dem. Da var det Gud egentlig mot alle de andre. Men det var ikke Guds hensikt fra begynnelsen av heller. Gud ønsket at alle skulle få motta frelse, at alle skulle bli kjent med ham. Men jeg har ikke tid til å gå inn på de tingene, fordi det blir for langt, og det blir for litt innviklet her akkurat nå. Men jeg ønsker bare å fortelle deg de gode nyhetene, og det er det jeg kommer til nå. Jeg tror at det er noen skriftsteder som
jeg ofte ikke hører så ofte bli sitert. Noen siterer det, og jeg med flere og flere som, som ser noe, eller som nevner noe av det samme som jeg nevner. De begynner å sitere det. Jeg har sett det blitt sitert i det siste, men en del glemmer på en måte dette her, disse skriftstedene som jeg nå skal vise deg. Når de siterer de fra det gamle testamentet. For du kan ikke blande det gamle pakt med det nye pakt, egentlig. Til og med Jesus snakker om det, at du kan ikke putte en gammel lapp på et nytt plagg, eller gammelt vin i nye skinnsekker, og så videre. Og det er et begrep, et bilde, på at du kan ikke putte det som er nytt i det gamle, eller det gamle i det nye. Du kan ikke blande de to. Og Jesus snakket egentlig om det som kommer til å skje med den nye pakt. Og jeg tror ikke på å blande de to paktene. For jeg tror egentlig Bibelen er ganske klar på det, og jeg har ikke tid til å gå inn på alt dette her nå. Men få med deg det jeg skal si her, for det er det viktigste. Så la oss lese Johannes 3, 17. Det er for så vidt et skrift som mange vet om, for Johannes 3, 16, det kommer etter Johannes 3, 16, for så høyt har Gud elsket verden. Ikke sant? Ikke så høyt har Gud hatet verden, men så høyt har Gud elsket verden. Og i vers 17 så står det at for Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Et annet skriftsted som jeg egentlig ikke har hørt sitert veldig mye. Da står det at Johannes, det er også Johannes. Og et annet sted også, jeg har ikke tatt med her, men du finner det, jeg tror det er Lukas. Der Peter, det er ikke Peter, men Johannes og hans bror, de er sammen med Jesus, og de kommer inn i en by, inn i en samaritansk by, tror jeg. Og de kommer inn i en by i hvert fall, og de vil ikke ta dem imot der, fordi de var på vei til Jerusalem. De så at de var på vei til Jerusalem, og de likte ikke det at de var på vei til Jerusalem. Så de sa at, skal vi be Gud sende ild ned fra himmelen og fordære dem? Slik som Elisa gjorde. Skal vi gjøre det? Og så sier faktisk Jesus i sterke ord. Han bruker faktisk, i poenget så står det rebuke. Han tilretteviser dem sterk. Tilretteviser dem. Og sier at dere vet ikke hvilken ånd dere er av, sier Jesus. For jeg er ikke kommet til verden for å dømme verden, men for å frelse den. Så det Johannes og hans bror egentlig snakker om, det er at de tar egentlig ting fra Gamle Testamentet, for i det Gamle Testamentet skjedde det. Det skjedde nettopp det. Det kom, ikke sant, det skjedde akkurat det som vi sa. Det var et sted der denne profeten, Elisha, han sendte ild fra himmelen og fortærte en by som var imot, fordi de ikke var i pakten med Gud, med Israel, eller de var ikke Israels folk, eller i pakt med Israel på en eller annen måte. De var fiender av Israel. Så det skjedde i det gamle testamentet. Så Johannes, egentlig det som Johannes sier, det er hendet fra det gamle testamentet. Så han trodde han var rett i det å gjøre dette her. Han var sint på disse folkene som ikke ønsket å ta imot Jesus. Hvordan kan de våge å ikke ta imot Jesus? Vet ikke hvem han er. Skal vi be ild komme ned fra himmelen og fortære dem? Så Paulus Johannes var egentlig litt sint. Eller han var ganske sint. Sannsynligvis. Og jeg tror det er derfor kanskje Johannes evangeliet også nevner dette her flere ganger, fordi jeg tror det gjorde et inntrykk på Johannes. Av det som Jesus sa til ham, det som Jesus på en måte tilretteviste ham med. Det er derfor Johannes sannsynligvis nevner dette flere ganger også. Og Jesus han sier at jeg har ikke kommet for å dømme mennesker, men for å frelse dem. Og Jesus sier det der også. Jeg har ikke kommet for å dømme dem, men for å frelse dem. For å frelse de som er fortapt. Og så Johannes, du leser flere steder, Johannes, jeg har ikke kommet til verden for å dømme verden. Og han nevner faktisk minst tre steder. Hvis du leser Johannes evangeliet. Så du ser at det står minst tre steder om at jeg kommer ikke for å dømme verden. At Jesus sier det, jeg kommer ikke for å dømme verden.
Johannes 12:46-47 så står det at jeg er kommet som et lys til verden, for at hver den som tror på meg, ikke skal bli i mørket. Hvis noen hører mine ord og ikke tror, dømmer ikke jeg ham. Dømmer ikke jeg ham. For jeg kom ikke til, jeg kom ikke for å dømme verden, men for å frelse verden. Så her har du det igjen. Jeg kom ikke for å dømme verden, men for å frelse verden. Og jeg tror at dette er veldig selvforklarende ord her sånn, og det som jeg har forklart her nå. Og disse skriftstedene blir ikke så ofte nevnt, men når katastrofer og pandemier og sånne ting skjer, naturkatastrofer eller noe sånt nå, skjer, så er det ofte det som kristne begynner å dele rundt om seg med, er ofte dom. Guds vrede. Det er Guds vrede, så omvend deg. Turn or burn. Det er ofte det budskapet som vi faktisk gir. La meg også bare som en liten parentes her også. Jeg vet at i verset i sammenhengen her, i Johannes, så nevnes det også at de som ikke tror er allerede dømt. Og Jesus nevner også at de dømmer seg selv, egentlig. Men i begge sammenhenger så snakker det ikke om at det er Gud som dømmer. Jesus dømmer ikke, Gud dømmer ikke. De har allerede dømt seg selv, eller de er allerede dømt, står det. Men det er ikke Gud som dømmer dem. Og hva den dommen går ut på, jeg har ikke tid til å gå inn på det heller. Men jeg tror på at det også er en dommens dag. Det står det flere steder også i Bibelen, at det skal være i det nye testamentet. Både Johannes nevner det, og Paulus nevner det også, at det vil være en dommens dag. Men dommens dag går ut, den er ikke nå. For det første, så er den ikke nå. Og dommens dag handler om en dag som, ja, som skal komme, men det handler om en dom med hva du har gjort med Jesus. Hva har du gjort med Jesus? Det er det som dommen går ut på. Det står at mennesker skal bli dømt etter sine gjerninger, men hvis de tror på Jesus, så vil ikke de bli dømt etter sine gjerninger. Da vil de, ja. Så, men jeg har ikke tid til å gå inn på det. Men det står faktisk om det i det nye testamentet, at det er en dag med dom. Men dommen handler om hva vi har gjort med Jesus, om vi har trodd på ham eller ikke. Så jeg lar det være der, for jeg har ikke tid til å gå inn på det. Men et skriftsted til her nå, som Paulus, dette er Paulus. Vi har sett på Johannes, at Johannes har snakket om disse tingene. Før jeg går til Paulus, la meg også bare nevne dette skriftstedet som jeg allerede har nevnt. Og som for så vidt er et viktig skriftsted, dette her også, eller et viktig sted, ja, viktig å få med seg dette her også, det er denne historien ifra Lukas, ifra Lukas 9, og 51 til 56, så kan du lese om det. Jeg skal ikke ta med meg hele denne historien nå, men du kan lese om det der. Og det er Johannes og Jakob. Jakob var broren til Johannes. Og så det nevnes her i Lukas. Lukas nevner dette her i Lukas 9. Og der han snakker om mennesker, så han er ikke kommet for å ødelegge liv, men for å frelse. Han kom ikke for å ødelegge menneskene, men menneskers liv. Han kom ikke for å dømme, men han kom for å frelse. Og jeg tror at det er nettopp det som Johannes, som sagt, husker. Og derfor han skriver det han skriver i Johannes. Men la oss gå tilbake igjen til Paulus og se hva han skriver for noe her. Og i 2. Korinterbrev 5:18-20, og dette er noen viktige skriftsteder. Og ikke tenk at jeg er en universalist. Dette her er Guds ord, og jeg vet at en del universalister siterer dette skriftstedet, og de sier dermed at, på en måte, at alle er frelst. Jeg har ikke tid til å gå inn på det heller. Men jeg tror at det er noe som vi trenger å motta. Jeg tror at frelsen er noe vi trenger å motta. Den er allerede ferdig, alt er ferdig, men vi også trenger å si at jeg ønsker å motta dette her. Det tror jeg er en aktiv ting vi trenger å gjøre, og det er å ta det imot. Så der skiller jeg meg fra universalismen. Og det er for så vidt det som Paulus sier her sånn. Les det nøye, les gjerne hele kapittel 5, egentlig. Og her står det at i 2. Korinterbrev 5:18-20.
Men allt detta är av Gud, han som förlikte oss med sig själv ved Jesus Kristus och gav oss förlikelsens tjänste. För Gud var i Kristus och förlikte världen med sig själv, så han icke tillregnar dem överträdelserna deras och har lagt förlikelsens ord ned i oss. Så står vi då i en sendertjeneste på Kristi vegne, som om Gud selv innelig formaner ved oss. Vi ber på Kristi vegne, la dere forlike med Gud. Dette skriftstedet går oss litt hus forbi noen ganger. Og jeg leste det for mange, mange ganger, opp til for noen år tilbake, så jeg ikke egentlig hva det sto her. Og i vers 17 så står det at dersom noen er i Kristus, det er en ny skapning, det gamle borte, så alt har blitt nytt. Og for noen år tilbake var det en stor åpenbaring for meg, disse skriftstedene her, sånn som i 2. Korinther brev. Hva vil jeg si? At Gud ved og i Jesus forlikte verden med seg selv, og ikke tilregner dem deres overtredelser. La oss ta dette ordet med forlike. Hva vil jeg si? At han forlikte oss. Hvis du forliker deg med noen, hva gjør du? Du tilgir dem, og du kommer motparten i møte. Du snur ikke ryggen til dem, og du ønsker ikke dem, på en måte, ditt pepperen gror, på en måte. Du er ikke uvenner med dem, du kommer dem i møte, du ønsker å komme dem i møte, og du ønsker å komme med en forlikelse. Og Jesus har gjort, det står her egentlig at Gud har gjort sin part. Han har forlikt seg, i Jesus Kristus, så forlikte han verden med seg selv. Han har gjort sin part. Og det eneste som vi, han har egentlig gjort det ferdig. Han har forlikt deg allerede. Han har allerede gjort det ferdig. Men det eneste du trenger å gjøre er å ta det imot. Det er derfor Paulus også snakker om at gå ut og fortell dette her. Fortell de gode nyhetene. Jeg har forlikt verden med meg selv. Jeg har gjort det allerede. Gud har kommet oss i møte. Han har forlikt seg med oss. Gå og fortell det til andre. Fortell dem de gode nyhetene. Slik at de også kan oppdage det, og oppleve det, og erfare det, og se det. Og forlikelse vil egentlig Gud si at Gud har tilgitt. Han har tilgitt vår synd. Han er ikke sint på oss. Og en annen ting her, sånn, hva er overtredelser? Ikke sant? Det er to ord som vi kanskje av og til hopper litt over og tenker, eller kanskje vi ikke helt forstår dem en gang når vi leser dem sånn i sammenhengen i Bibelen her. Forlikelse er for så vidt et ganske normalt norsk ord. Jeg vet, du bruker det i forskjellige sammenheng, i en rettssal for eksempel, eller noe sånt nå. En dommer kan bruke det. Det må være et forlik her, ikke sant? Det blir brukt i daglig. Det blir brukt. Det er et kjent ord. Overtredelse er kanskje ikke, hvis du ikke er kristen, så er det kanskje ikke så kjent, men hva er overtredelser? Jo, overtredelser er det gale. Du får så vidt i en lovisk sang, lov, ikke lovisk, men en lovsang i denne sammenheng, i en rettssal og så videre, så vil man kanskje bruke det på en måte, eller man vil forstå det. Overtredelse, hva slags overtredelser har jeg gjort? Hva har jeg kjørt for fort? Ja, jeg har gjort en overtredelse når jeg har kjørt over fartsgrense, og det er brytt for fartsgrensen. Så det har gjort en overtredelse. Du har trådd over, du har gjort noe galt, ikke sant? Og hva er det Gud sier her sånn? Så en overtredelse, hva er det? Det vil si det gale som jeg har gjort. Eller det vil rett og slett si en synd. Og hva er det står her? At Gud holder ikke opp våre synder imot oss. Altinnel til regner oss ikke våre synder. Han holder ikke syndene vi har gjort. Og ikke bare våre synder, men hele verdens. Han er en soning ikke bare for våre synder. 1. Johannes 2, så står det. Han er ikke en soning bare for våre synder, men for hele denne verden. Han tilregner oss og ikke våre synder. Og mitt siste spørsmål i dag er dette her. Hva er vår oppgave i denne tiden som vi er i nå? Er det å fortelle om at Gud vil komme for å dømme deg? At pandemien er en straff fra Gud for din synd? Turn or burn, omvend deg, eller så
Eller så kommer straffen, eller så kommer Gud og vil straffe deg. Hvis det var sant at Gud stod bak pandemien, som sagt, som koronaviruset, ville de stenge grensene og stenge Gud ute? Hvis vi stengte grensene, så ville vi stenge Gud ute. For hvis pandemien var Guds vilje, og ifølge de som tror dette her, så vil Gud straffe spesielt de mest utsatte i samfunnet, som de med underliggende sykdommer og de eldre. Gud ønsket å straffe dem først og fremst. Hvis det var riktig at Gud straffet, at denne pandemien var for Gud, og Gud ønsket å straffe mennesker for dem, så ville Gud straffe de som var eldre og skrøpelige, og de som allerede hadde en underliggende sykdom. Tenk litt over det. Du vet at dette er ikke min Gud. Han står ikke bak pandemier, han står ikke bak sykdommer, eller andre ting som naturkatastrofer og så videre. Og hvis Gud ikke tilregner verden den synd lenger, hvorfor skal vi da på vegne av dem på en måte prøve å få Gud til å spare dem og tilgi dem? Du har faktisk hverken autoritet eller kraft til å tilgi en synd, en eneste synd. Det er det kun en som har gjort, og som allerede har gjort. Kun en som har og har gjort. Og det er Jesus. Og hvorfor må vi stå i gapet hvis Jesus allerede har gjort det? Jesus har allerede stått i gapet for oss. Det var han som sto der. Han var den eneste som var rettferdig nok til å stå der. Han var den eneste som kunne stå der. Han har allerede stått der. Og vi må sette vår lit til han, som har allerede gjort det. Alt er ferdig. Hvis koronavirus var straff fra Gud, eller som resultat av Jesus, Guds vrede, ville Jesus ha dødd forgjeves. Tenk over det. Hvis viruset var en straff, eller straff eller en dom, som resultat av Guds vrede, så ville Jesus ha dødd forgjeves. Så hva er det de gode nyhetene, som evangeliet betyr? De gode nyhetene er at Jesus allerede har tilgitt deg. Han gjør ikke med deg etter dine synder. Han straffer deg ikke for dine synder. Han har forlikt verden. Han har forlikt seg med deg, med seg selv. Og vår oppgave er å fortelle dette til denne verden. Det er vår oppgave. Det er den oppgaven jeg står i, er å fortelle deg. La deg forlike med Gud. Gud har forlikt seg med deg. Du kan forlike deg med Gud. Han elsker deg. Han er en god Gud. Han er en Gud som elsker deg. Han gjorde alt for at du skulle... Han gjorde alt fra sin side, så at han kunne komme i kontakt med deg igjen, slik at han kunne ha fellesskap med deg igjen. Jesus har gjort alt mulig, så at du kan ha fellesskap med din Gud. Han er ikke sint på deg lenger. Gud er ikke sint på deg lenger. Gud, han elsker deg. Han er ute etter deg, ikke for å gi sin dom og straff over deg, men han elsker deg fordi Jesus døde for deg, fordi han elsker deg. Gud er kjærlighet. Og det er dette budskapet som vi trenger å fortelle denne verden i dag. Det er en Gud som elsker deg, og som har gjort alt for deg. Du kan oppleve fred, du kan oppleve glede, du kan oppleve tilgivelse, du kan oppleve kjærlighet fra ham her og nå. Og hans kjærlighet og tilgivelse, det er en kjærlighet og tilgivelse som aldri vil ta slutt. Du kan ta imot hans tilgivelse her og nå. Du er bare å ta den imot. Det er en gave som allerede har gitt deg, du kan ta den imot. Og det er det som er de gode nyhetene. Og det er dette denne verden trenger å vite. Spesielt i den tiden som vi lever i akkurat nå. Så er det veldig viktig at vi gir det rette bildet av Gud. At vi forteller at Gud er god. At Gud, han er ikke ute etter deg for å straffe deg, men han er ute etter deg fordi han elsker deg. Han ønsker å ha fellesskap med deg. Han kom ikke til verden for å straffe deg, for å dømme deg. Det er det som mange tror. Han kom for å dømme meg. Gud dømmer meg. Nei, han kom ikke for å dømme deg, men han kom for å frelse deg. Han kom for å sette deg i frihet ifra dem. Ikke dømme deg. Han kom ikke for å dømme deg, men han kom fordi han elsket deg, og han ønsket å ha et forhold med deg igjen. Det er det vi trenger å fortelle denne verden akkurat nå. Denne verden som er full av frykt.
Vårt gudskap ikke mer frykt om en Gud som ønsker å straffe deg og sint. Men det kjærlighet. Kjærligheten som Gud. Først Johannes snakker om dette her. Kjærligheten Gud. Gud kjærlighet. Og den fullkomne kjærligheten som Gud, den driver all frykt ut. Det denne kjærligheten som denne verden behøver. Ikke fordømmelse, ikke mer fordømmelse, ikke mer frykt. Men det denne kjærligheten denne verden trenger. Ikke mer frykt. Ikke mer fordømmelse. Ikke mer skyldfølelse. Ikke mer angst. Ikke mer problemer. Gud ønsker at du skal bli fri. Ikke mer sykdom. Gud ønsker ikke det. Det ikke Guds ønske. Men vi lever fortsatt i en verden der vi opplever de tingene. Men vi trenger å forkynne kjærlighetens budskap at det en Gud som ønsker deg vel. Som ønsker deg godt. Han en god Gud. Og hvis du har et negativt bilde av Gud, så vil du også begynne å på en måte... Du vil faktisk... Det bildet du har av Gud, det vil du på en måte reflektere ut til andre. Og hvis du reflekterer Gud som en Gud som vil straffe, så ikke det kjærlighet. Vi trenger å fortelle om Guds kjærlighet i denne tiden. Ikke om Guds straff og dom, men om Guds kjærlighet. Og det min bønn i denne tiden, at vi som kristne kan stå sammen, og at vi kan praktisere mer av denne kjærligheten, at mennesker skal se at de elsker. Når vi ser at vi kristne også elsker hverandre, så vil verden se det. Og verden vil begynne å søke etter Gud. Så helt til slutt, så jeg håper at du fikk med deg det jeg sa nå. Det siste som jeg sa her nå utrolig viktig. Vi trenger å vise mer kjærlighet. Ikke i et bilde av en dømmende Gud, men av en kjærlig Gud som faktisk ute etter deg for å gi sin kjærlighet til deg, ikke for å dømme deg. Det det budskapet, det de gode nyhetene. Ikke at de dømt, egentlig. Gud kommer ikke for å dømme verden, men for å frelse verden. La meg også helt til slutt bare si dette her. Jeg vet at jeg har gått igjennom ganske mange forskjellige ting i denne undervisningen, og noe av det kanskje noen vil misforstå meg litt. Og jeg litt spent på reaksjonene på denne undervisningen også, for jeg vet at jeg rører ved noen hellige kuer, på sett og vis. Kanskje når det kommer til dette med bønn, og bønn for nasjoner og så videre. Men la meg bare si dette her også, at jeg absolutt på ingen måte imot bønn. Jeg tror absolutt bønn viktig, spesielt i den tiden som vi i akkurat nå, så bønn utrolig viktig. Og det noe vi virkelig trenger å gjøre, og det noe vi trenger å gjøre mer av. Det tror jeg, virkelig. Det ingen fordømmelse om du ikke gjør det, men bønn vil styrke deg, spesielt. Det vil styrke ditt forhold til Gud. Og jeg tror også på kraften i bønn. Og det en kraftig bønn som jeg av og til ikke helt kan forklare heller. Jeg har sett det med mine egne øyne, og av og til så kan jeg ikke helt forklare den. Men jeg vet at det en kraft i bønn. Og jeg vet at det noe som skjer når vi ber. Det vet jeg. Men jeg tror ikke du trenger hele tiden å be Gud om, for eksempel, om tilgivelse hver gang du har gjort hver eneste synd du har gjort. Og jeg tror ikke vi trenger å be om tilgivelse på vegne av andre. Fordi Jesus har allerede gjort det. Han har dødd for alle de andre menneskers synd allerede, så vi trenger ikke å gjøre det. Så det en ting som jeg ikke gjør. For å si det sånn, jeg ber ikke på vegne av andre, og ber at Gud skal tilgi andre, eller Gud skal tilgi dem på en måte. Jeg håper du forstår mitt poeng i dette her. For jeg vet at av og til så har vi blandet det gamle og det nye pakt så mye at vi ikke helt ser dette her. Det vanskelig å se det. Jeg har blitt litt forblindet av det, og vi ser det ikke helt. Selv om det står egentlig ganske klart i det nye testamentet, hvis vi studerer det nye testamentet. Men husk at jeg ikke imot bønn. Ikke si at Tora imot bønn. Han vil ikke at vi skal be lenger. Jeg har isi på det på ingen måte. Men for bønn viktig for vår tro, for at ting skal skje, også på en eller annen mystisk måte som jeg ikke engang forklarer. Så vet at Gud ønsker det. For det handler om et forhold. Bønn handler om et forhold. Og i et forhold så er det på en måte, du prater med hverandre. Det kommunikasjon det. Og jeg vet at bønn handler om dette her. Det handler om kommunikasjon.
Så, men det en annen undervisning, så jeg skal ikke gå inn på det. Og jeg heller ikke imot omvendelse er en viktig ting. Jeg sier ikke at ikke omvendelse er viktig. Og tilgivelse er også veldig viktig. Spesielt i våre forhold med hverandre, så er bønn utrolig viktig. Og bekjennelse av synd er også viktig. I forhold så er disse tingene viktig. Både i forhold til hverandre, og det kan også være i forhold til Gud, men det er ikke slik at Gud ikke har tilgitt deg før du har bekjent. Vet du, vær åpen med din synd. Hvis du sliter med en synd med Gud, og sier at hjelp meg. Jeg trenger å omvende meg her. Jeg trenger å snu om mine tanker, jeg trenger å fornye mine tanker, så at jeg kan komme meg ut av denne synden. Så alle de tingene er bra. Jeg sier ikke imot det. Men jeg tror ikke, faktisk ikke lenger at vi trenger å be om tilgivelse for å bli tilgitt. Jeg tror vi allerede er tilgitt. Men vi kan ta imot denne tilgivelsen. Og en siste ting jeg vil nevne er dette her, at du trenger ikke å kjøpe beskyttelse mot koronaviruset. Det er noe som har vært oppe i, den, ja, i media i det siste, ja, i forrige måned blant annet. Men Jesus har gjort allerede ferdig. Og om det verste skulle skje, så vil du fremdeles være sammen med ham som elsker deg og som ga sitt liv for deg i all evighet. Og den beste beskyttelse imot all sykdom er faktisk dette her. At når du opplever kjærligheten, kjærligheten er faktisk medisinen mot all. Og du vet at de fleste sykdommer, de har faktisk forbindelse med våre følelser å gjøre. Noen snakker om faktisk at det er opp i 90% av sykdommer som de fleste sliter med, har noe med våre følelser å gjøre. Så nå skal jeg ikke gå inn på det heller, men hvis du har gode følelser, hvis du føler deg elsket, at du er verdifull og så videre, så vil det styrke ditt immunsystem. Og det kan du faktisk spørre en lege om. Om gode følelser, om glede, fred og så videre, kan styrke ditt immunsystem. Og hvis du spør dem, så vil du si at ja, det vil være med på å styrke ditt immunsystem. Så det kan faktisk lege deg. Så kjærligheten kan faktisk lege deg. Det er den beste medisinen. Kjærligheten er faktisk den beste medisinen, og det som kan beskytte oss best imot det som kommer i denne verden. Og uansett om det verste skulle skje, så vil vi være med Gud i all evighet, uansett han som har elsket oss, og som gav sitt liv for oss. Vi vil være med ham i all evighet, sammen med ham i all evighet. Så vi har jo ingenting å være redde for. Vi som er kristne har jo ingenting å være redde for. Vi har noe bedre å se frem imot uansett. Igjen til en verden der det ikke er sykdom, der det ikke er viruser, der det ikke er problemer, der det ikke er ja, psykiske problemer og så videre, men der vi skal ha glede, der vi skal ha fred i all evighet. Så husk det. Dette var en litt sånn lang undervisning i dag, men jeg følte at dette var noe som virkelig lå meg på hjertet. Og jeg håper at du får tak i det, og be over det jeg sier. Jeg kommer til å kanskje legge ut en kladd også av det jeg har skrevet ned her, så du kan lese noe av det også. Så gjør gjerne det. Gå på bibelundervisning.com. Følg meg på Facebook. Følg meg på Spotify eller på iTunes eller ja, podcast på Apple Podcast. Så føler jeg fri til å gjøre det. Og du kan også gjerne gi en gave på Vipps 99354 eller et kontonummer som du kan finne på skjermen her, eller gå til mine sider bibelundervisning.com. Så det var det jeg hadde på hjertet i dag, og jeg håper virkelig at du har sett noe i dag. At du har sett at Gud, han er god, han elsker deg. Han er ikke ute etter å få straffe deg på noen måte, men han er god, alltid god. Og vite i disse tider, at uansett hva som skjer, så er Gud for deg, han er ikke imot deg, han elsker deg, og han vil deg det beste. Gud vil signe deg.